Da skal jeg vise deg hvordan du gjør et team privat. Men hva forskjell på et offentlig og privat team? Et privat team kan du bare bli medlem av hvis teameieren legger deg til. Offentlig team derimot, det synlig for alle, og hvem som helst kan bli med i et offentlig team uten godkjenning fra teameieren, så lenge de en del av organisasjonen. Så la meg vise deg hvordan du gjør et team privat. Da må du gå til Teams, finne teamet ditt, klikke på disse tre punktommene, og så må du klikke på Rediger team. Her får du muligheten til å endre teamnavn, teambeskrivelse og personvern. Og dette et offentlig team, men nå skal jeg gjøre det om til et privat team. Og da det kun personer som jeg velger å invitere som kan bli med i dette teamet.